Varmeriddere sender nå Skam, et radioteater, i tusen deler. Etter en fjernsynsserie av Julie Annem, produsert for Norsk Rikskringkasting. Her oversatt til godt gammeldags radioteater, i stil av Ibsen. Skrevet av Sebastian Storvik og Torgrim Forbergskog. Jonas spilles av Sebastian Storvik, i rollen som Isak Torgrim Forbergskog. Og til sist i rollen som Eva hører du ordfører Rita Irene Ottervik. Vi går inn i fortellingen hvor Jonas og Eva spaserer hjem fra skolen. Jeg tror ikke han faller i god jord hos noen som helst. Når frøken stiller åpenbare spørsmål som ingen trenger svare på, så Men Jonas, kan ikke vi dra på revyfesten? Hvorfor det? Fordi hele skolen skal dit, og vi er freshmen. Det er liksom, det er nå vi legger grunnlaget for vårt sosiale liv. Grunnlaget for vårt sosiale liv? Kom igjen da, Jonas. Det er revyfest. Det blir sykt YOLO, kors på halsen. De har meg alldeles overbevist. Eva, de besitter virkelig overtalelsens kunst. Åh, takk og pris. Dersom Isak får bli med på hytten til uken. Åh. Jeg ber deg, Eva. Jeg vet det kun skulle være oss to turtelduer, som Jay-Z og Beyoncé. Men det er høstferie. Isak har ingen sysler på hånden, og kommer kun til å fare rundt i ensomhet. De kan da ta med dem en venninne, de også. Så, hva sier de, Eva? Det er i orden. Godt. Isak kan ta del i utflukten. Hva er det jeg skal ta del i? Hytten, min mann! Hytten? Skal jeg få bli med på hytten? Digg! På én betingelse, Isak. At dere akkompagnerer meg til festen i morgen. Det lar seg ikke gjøre. Nei, det er rett og slett umulig. Hva mener du, Isak? KYGO-billettene, Jonas. Vi skal på konsert. Søren klype! Det hadde jeg helt glemt. Sorry, ass. Men det har gått rett i glemmeboken. Ikke gå da, Eva. Ikke gå!